nei! Hva i svarte faen er det du driver med? Slapp av, Karl. Jeg etter bare potetgull, jo. Jeg blir gæren av den der potetgullspisingen din. Men du skal bare være glad til. Du vet, du får en skikkelig haremann før du gifter deg. Hvem i hule? Helvete er det som ringer på denne tida døgnet? For svarte satan! Du, Karl? Ja? Nå skal du bare sette deg på denne stolen her, du. Og slappe helt av. Nei, nei, nei! App. Ikke noe protester nå. For er det én ting jeg og Henry vet om deg som ikke er ei skrøne, er at du er fryktelig glad i både pupper og høne. Jo da. Jo da. Nå setter du deg ned og slapper av, så skal du få høne i bøtter og spann. Nei, altså, jeg er ikke interessert i sånn der dans. Jeg vil se pupper og høne. Å, fy flate, sånn du stresser, da. Ok, men la gå. Kan ikke du ta deg på overkroppen så Carl får se noen brøster? Ja. Jeg har sett nok på de der vrengte buksene hennes nå. Nå vil jeg se høne. Høne, ja! Gud har masa, men ok. Nå kan du slippe hønemor ut av buret. Nei! Hva er dette for noe forbaskede tull, da? Musa er jo paddeflat! Dere veit jo det at jeg liker bollemus! Nei, nå må du gi deg, altså. Er ikke det der bollemus? Kan du kalle meg en krakk? Krakk! Nei, fy flate! Det er bollemus og ure, det greiene der, da. Er du ikke enig, Reine? Nei. Altså, bevares, det er flotte saker, men det er ikke bollemus. Dere to skumsemykler! Jeg blir så eitrende! Å, fy flate! Nå har blitt liv i kjeppen til Henry. Sjekk den teltduken, da! Ja, det er liv i raketten fremdeles.